Leksjon 1. Jeg fant en flott restaurant i nærheten. Hei, Anna. Jeg fant en flott restaurant i nærheten. Det er bare en 10 minutters spasertur fra hotellet vårt. Det er praktisk, John. Hva slags mat serverer de? De spesialiserer seg på lokale retter. Vi kan prøve litt tradisjonell mat, oppleve kulturen. Det høres interessant ut. Er restauranten kjent for sine gode anmeldelser? Ja, den har gode anmeldelser. Mange har rost maten og den vennlige servicen. Jeg gleder meg til å prøve det. John, når skal vi dra? Hva med å gå rundt klokken 19? Det skal gi oss nok tid til å slappe av og nyte måltidet vårt. Høres ut som en plan, John. Vi spiser en god middag og får en smak av de lokale smakene. Jeg gleder meg til det, Anna. Det er alltid gøy å utforske nye kulinariske opplevelser. Absolutt. Enig, Anna. John, Jeg er la glad oss få for at mest vi fant mulig ut av denne turen og restauranten. nyte det lokale Det blir en kjøkkenet. minneverdig matopplevelse. Definitivt. John, la oss gjøre oss klare til å nyte et deilig måltid bare en kort spasertur fra hotellet vårt. Leksjon 2. Jeg har en liste over filmvalg. Hei, Anna. Jeg har en liste over filmvalg. Det er alle fantastiske valg. Noen spesifikke grunner til at du vil se dem. Hei, John. Jeg er glad for at du synes de er gode valg. For den første filmen hørte jeg at den har et spennende plott og får deg til å gjette til slutten. Det høres spennende ut, Anna. Jeg liker filmer som holder meg engasjert og gjettet. Den andre filmen er en klassiker. Det er kjent for sine minneverdige forestillinger og tidløse historie. Jeg er tilhenger av klassiske filmer, Anna. Det er alltid interessant å se filmene som har stått tidstesten. Og den tredje filmen er en komedie. Jeg tenkte det ville være fint å ha en god latter og lette stemningen. Det er en god idé, Anna. Latter er en fantastisk måte å slappe av og kose oss på. Til slutt. Den fjerde filmen er et hjertevarmende drama. Den utforsker temaer om kjærlighet, vennskap og personlig vekst. Jeg setter pris på filmer som berører meningsfulle temaer, Anna. Det er inspirerende å se karakterer gå gjennom personlige reiser. Så, det er de spesifikke grunnene bak valgene. Hver film tilbyr noe unikt og hyggelig. Jeg kunne ikke vært mer enig, Anna. Det er et godt avrundet utvalg som henvender seg til forskjellige smaker og stemninger. Jeg gleder meg til filmkvelden vår. John, det kommer til å bli en morsom og underholdende kveld. Absolutt, Anna. La oss ta litt popcorn og nyte disse fantastiske filmene sammen. Leksjon 3. Vi bør følge opp med den nye klienten. Hei, Anna. Vi bør følge opp med den nye klienten og starte forhandlinger om en kontrakt. Hei, John. Det er en god idé. Jeg skal nå ut til dem i dag. Fantastisk. La oss sørge for at vi presenterer vårt beste forslag. Absolutt. Vi ønsker å imponere dem og sikre avtalen. Har du utarbeidet en liste over viktige punkter å diskutere? Ja, jeg har. Vi vil fremheve våre styrker og unike tilbud. Perfekt. Og ikke glem å nevne noen spesielle rabatter vi kan tilby. Godt poeng. Vi ønsker å gi dem et overbevisende tilbud. La oss være trygge, men også åpne for deres innspill og bekymringer. Definitivt.
Det er viktig å bygge en sterk rapport under forhandlingene. Jeg stoler på forhandlingsferdighetene dine, Anna. Jeg vet at du kommer til å gjøre det bra. Takk, John. Jeg vil gjøre mitt beste for å sikre en gunstig kontrakt. Skål for en vellykket forhandling og et fruktbart partnerskap. Skål, John. La oss forsegle avtalen og feire vår prestasjon. Absolutt, Anna. Her er en vellykket forhandlingsprosess. Leksjon 4. Hva med å spise en sunn frokost og deretter begynne å jobbe? Hei, Anna. Hva med å spise en sunn frokost og deretter begynne å jobbe? Hei, John. Det høres ut som en god start på dagen. Jeg tenker på å lage litt deilig avokado toast. Hva tror du? Avokado toast høres perfekt ut. Tell meg inn. Flott. Vi kan legge til noen skiver tomater og et dryss salt og pepper. Høres ut som en velsmakende kombinasjon. Det er en næringsrik måte å gi næring til dagen vår. Og vi kan ta en kopp nybrygget kaffe til den. Absolutt. Et lite koffeinløft for å starte produktiviteten vår. Etter frokost kan vi dykke inn i arbeidet vårt med fornyet energi. Jeg er klar til å takle oppgavene våre, oppnå store ting. Skål for en sunn frokost og en produktiv dag fremover. Skål, John. La oss drive kroppene våre og erobre målene våre. Absolutt, Anna. Her er en fantastisk start på dagen. Leksjon 5. Har du lagt merke til hvordan matetiketter gir viktig informasjon? Hei, Anna. Har du lagt merke til hvordan matetiketter gir viktig informasjon som kaloritall? Hei, John. Ja, det er nyttig å vite næringsinnholdet i det vi spiser. Absolutt. Det lar oss ta informerte valg om kostholdet vårt. Jeg sjekker alltid kaloriantallet før jeg kjøper snacks eller måltider. Det er en god praksis. Det hjelper med å opprettholde et balansert kosthold. I tillegg er det interessant å se hvordan forskjellige matvarer sammenlignes når det gjelder kalorier. Det kan være overraskende noen ganger. Noen matvarer inneholder flere kalorier enn forventet. Det er sant. Det er også viktig å være oppmerksom på porsjonsstørrelser. Rett. Noen ganger kan en liten servering ha et betydelig kaloriinnhold. Å lese matetiketter har definitivt gjort meg mer bevisst på hva jeg spiser. Det er en positiv forandring. Bevissthet er det første skrittet mot en sunnere livsstil. Absolutt. Det gir mulighet til å ta informerte valg om ernæringen vår. Skål for å ta sunnere beslutninger og ta vare på kroppene våre. Skål, John. La oss gi næring til oss selv og nyte en balansert livsstil. Absolutt, Anna. Her er en næringsrik og tilfredsstillende reise. Leksjon 6. La oss utveksle kontaktinformasjon. Hei, Anna. Siden vi jobber med dette prosjektet sammen, la oss utveksle kontaktinformasjon. Hei, John. Det er en god idé. Vi bør holde kontakten. Foretrekker du e-post eller telefon som den primære kommunikasjonsmåten? Jeg er komfortabel med begge deler. La oss utveksle både e-post og telefonnummer. Perfekt. Jeg gir deg e-posten min først. john@email.com. Jeg har det, John. Her er min e-post. anna@email.com. Flott.
Og for telefon er nummeret mitt 12345678890. Bemerket. John. Telefonnummeret mitt er 98765432210. Kjempebra. Nå kan vi enkelt nå ut til hverandre når det trengs. Kommunikasjon er nøkkelen til et vellykket samarbeid. Absolutt. La oss holde kommunikasjonslinjene åpne og effektive. Skål for sømløst teamarbeid og effektiv kommunikasjon. Skål, Anna. La oss jobbe sammen og oppnå gode ting. Absolutt, John. Her er et vellykket partnerskap. Leksjon 7. Det kan være vanskelig å passe inn i trening med din travle timeplan. Hei, Anna. Det kan være vanskelig å passe inn i trening med din travle timeplan. Hei, John. Jeg forstår, men jeg prioriterer helsen min og prioriterer den. Det er imponerende. Hvordan klarer du å finne tid til trening? Jeg våkner litt tidligere og presser inn en rask trening før dagen starter. Det er en smart tilnærming. Det gir en positiv tone for resten av dagen. I tillegg prøver jeg å innlemme fysisk aktivitet i pauser eller lunsjtid. Det er en god idé. Det holder deg aktiv selv i arbeidstiden. Jeg sørger også for å planlegge treningsøktene mine og behandle dem som viktige avtaler. Å behandle trening som en forpliktelse er nøkkelen til å holde seg konsekvent. Absolutt. Det handler om å finne små lommer med tid og få mest mulig ut av dem. Jeg beundrer dedikasjonen din, Anna. Det er inspirerende. Takk, John. Å ta vare på helsen min er en prioritet for meg. Skål for å finne tid til trening og holde seg i form. Skål, John. La oss holde oss aktive og lede en sunn livsstil. Absolutt, Anna. Her er et balansert og aktivt liv. Leksjon 8. Kan du anbefale en pålitelig budtjeneste? Hei, Anna. Når det gjelder profesjonalitet, kan du anbefale en pålitelig budtjeneste? Hei, John. Absolutt. Jeg har hatt en flott opplevelse med Swift Courier Service. Det er flott å vite. Er de raske med å levere pakker? Ja, det er de. De prioriterer rettidige leveranser og har en god merittliste. Utmerket. Hva med deres kundeservice? Er de hjelpsomme? Deres kundeservice er førsteklasses. De er lydhøre og adresserer eventuelle bekymringer. Det er viktig. Jeg ønsker å sikre en jevn og pålitelig leveringsprosess. Swift Courier Service har rykte på seg for å være pålitelig og profesjonell. Perfekt. Jeg vil definitivt prøve dem for min neste levering. Jeg er sikker på at du ikke blir skuffet, John. De er et pålitelig valg. Skål for profesjonalitet og sømløse leveranser. Skål, John. La oss sørge for at pakkene våre ankommer trygt og i tide. Absolutt, Anna. Her er pålitelige budtjenester. Leksjon 9. Vi bør spre ordet og tiltrekke oss flere kunder. Hei, Anna. Siden vi tilbyr rabatter nå, hva med markedsføring? Hei, John. Vi bør spre ordet og tiltrekke flere kunder. Noen ideer om hvordan du effektivt markedsfører våre rabatterte tilbud? Vi kan starte med å markedsføre dem på sosiale medieplattformer.
Godt poeng. Sosiale medier når et bredt publikum i disse dager. Vi kan også sende ut nyhetsbrev via e-post til våre eksisterende kunder. Det er en fin måte å holde dem informert og engasjert. I tillegg kan vi samarbeide med påvirkere for å markedsføre rabattene våre. Influencer-marketing kan definitivt øke rekkevidden og synligheten vår. Og la oss ikke glemme tradisjonelle metoder som flygeblad og lokale annonser. Du har rett. Noen mennesker reagerer fortsatt godt på disse metodene. Nøkkelen er å ha en flerkanals markedsføringstilnærming for maksimal effekt. Absolutt. La oss lage en markedsføringsplan som dekker alle base. Skål for å lykkes med å markedsføre rabattene våre og tiltrekke seg nye kunder. Skål, Anna. La oss markedsføre tilbudene våre og gjøre et skvett i markedet. Absolutt, John. Her er effektive markedsføringsstrategier. Leksjon 10. La oss brainstorme noen næringsrike alternativer. Hei, Anna. La oss brainstorme noen næringsrike alternativer for vårt kommende arrangement. Hei, John. Det høres kjempebra ut. Jeg er spent på å planlegge en sunn meny. Vi bør inkludere en rekke friske frukter og grønnsaker. Absolutt. Fargerike salater og veiige tallerkener vil bli en hit. Hva med noen magre proteinalternativer som grillet kylling eller fisk? Flott idé. Vi kan også tilby vegetariske og veganske valg. La oss ikke glemme fullkorn som quinoa eller brun ris. Definitivt. De legger til et sunt og fyllende element på menyen. Og for drikkevarer kan vi tilby tilført vann og urtete. Hydrering er nøkkelen. Disse alternativene vil holde gjestene våre oppdaterte. Jeg gleder meg til å se gjestene våre nyte disse næringsrike alternativene. Jeg også, John. Det er viktig å prioritere deres velvære. Skål for en deilig og sunn begivenhet. Skål, John. La oss gjøre denne hendelsen næringsrik og minneverdig. Absolutt, Anna. Her er en vellykket og nærende samling. Leksjon 11. Hvorfor organiserer vi ikke en flerkulturell potluck? Hei, Anna. Jeg tenkte, hvorfor organiserer vi ikke en flerkulturell potluck? Hei, John. Det er en god idé. Det ville være en fin måte å oppleve en blanding av kulturer. Vi kan invitere alle til å ta med en rett fra sin kulturelle bakgrunn. Det ville vært fantastisk. Vi får et mangfoldig og deilig pålegg. Vi kan oppmuntre folk til å dele historiene bak oppvasken også. Absolutt. Det er en fantastisk mulighet til å lære om forskjellige tradisjoner. Og vi kan ha noen morsomme aktiviteter som viser forskjellige kulturer. Kanskje en danseforestilling eller en musikkspilleliste med internasjonale sanger. Det høres underholdende ut. Vi kan skape en livlig og inkluderende atmosfære. Vi bør også dekorere lokalet med elementer fra forskjellige kulturer. God tenkning. Det vil legge til den generelle atmosfæren og gjøre den mer oppslukende. Jeg er spent på denne flerkulturelle potlucken. Det kommer til å bli fantastisk. Jeg også, Anna. Det er en flott sjanse til å feire mangfold og enhet. Skål for å omfavne forskjellige kulturer og nyte deilig mat. Skål, Anna. La oss være vertskap for en minneverdig flerkulturell potluck. Absolutt, John.
Her er en berikende og smakfull begivenhet. Leksjon 12. Hva synes du om å sende en takke-e-post? Hei, Anna. Når det gjelder oppfølging etter intervju, hva synes du om å sende en takke-e-post innen 24 timer? Hei, John. Det er en god idé. Det viser takknemlighet og profesjonalitet. Nøyaktig. Det er en høflig gest som etterlater et positivt inntrykk. I e-posten kan vi uttrykke takknemlighet for muligheten og gjenta vår interesse for stillingen. Det er viktig. Det minner intervjueren om vår entusiasme. Vi kan også nevne noe spesifikt fra intervjuet som skilte seg ut for oss. Å tilpasse e-posten gjør den mer virkningsfull og minneverdig. Og ikke glem å korrekturlese nøye før du trykker på send-knappen. Godt poeng. Vi vil sørge for at det er feilfritt og godt skrevet. Det er også lurt å holde e-posten kortfattet og til poenget. Absolutt. Det skal være kort, men inderlig. Å sende en takke-e-post innen 24 timer viser hurtighet og iver. Skål for etikette etter intervjuet og skille seg ut fra konkurransen. Skål, John. La oss legge igjen et varig inntrykk med våre takke-e-postmeldinger. Absolutt, Anna. Her er vellykkede oppfølginger og potensielle muligheter. Leksjon 13. Noen tips for å holde deg motivert? Hei, Anna. Det er et godt tankesett. Noen tips for å holde deg motivert? Hei, John. Et tips er å sette klare og oppnåelige mål. Det gir mening. Mål gir oss noe å jobbe mot. Å bryte ned store mål i mindre, håndterbare oppgaver kan også hjelpe. På den måten kan vi spore fremgangen vår og holde oss motivert underveis. Et annet tips er å feire små seire og belønne oss selv. Det er en morsom måte å holde seg motivert på. Unn oss selv for en godt utført jobb. Å omgi oss med positive og støttende mennesker hjelper også. Det er sant. Deres oppmuntring og energi kan holde oss motivert. Det er viktig å ta pauser og lade opp når det trengs også. Absolutt. Hvile og foryngelse kan forhindre utbrenthet. Til slutt, å finne inspirasjon fra andre eller suksesshistorier kan øke motivasjonen. Det er en god idé. Å hente inspirasjon fra andre kan drive vår egen drivkraft. Skål for å være motivert og nå målene våre. Skål, Anna. La oss holde motivasjonen i live og nå nye høyder. Absolutt, John. Her er en motivert og vellykket reise. Leksjon 14. Har du vært på den nye kafeen på hjørnet? Hei, Anna. Har du vært på den nye kafeen på hjørnet? Og hva serverer de der? Hei, John. Ja, jeg har vært der. De serverer en rekke deilige bakverk og kaffe. Bakverk og kaffe. Tell meg inn. Hva slags bakverk har de? De har croissanter, muffins, denish og til og med noen spesialkaker. Jeg elsker en god croissant. Har de noen unike smaker? Ja, det gjør de. De har mandelcroissanter og sjokoladefylte også. Det høres himmelsk ut. Og hva med kaffen deres? Er det noe bra?
Kaffen deres er utmerket. De tilbyr et utvalg av espressobaserte drinker og brygger kaffe. Jeg kan ikke motstå en god kopp kaffe. Tilbyr de noen spesialdrinker? Absolutt. De har lattes, cappuccinoer, og til og med noen unike sesongmessige smaker. Jeg skal definitivt sjekke ut den kaféen på hjørnet. Det høres fantastisk ut. Du blir ikke skuffet, John. Det er et koselig sted med deilige godbiter. Skål for å oppdage nye kaféer og unne seg smakfulle bakverk. Skål, John. La oss unne oss litt kaffe og bakverk snart. Absolutt, Anna. Her er for å tilfredsstille suget vårt og nyte godt selskap. Leksjon 15. Hvordan skal vi måle suksessen til denne kampanjen? Hei, Anna. Hvordan skal vi måle suksessen til denne kampanjen? Vi vil fokusere på å øke merkevaren. Hei, John. En måte å måle suksess på er å spore en økning i merkevarebevissthet. Det er et godt poeng. Vi ønsker at flere skal gjenkjenne og huske merkevaren vår. Vi kan også overvåke trafikken på nettstedet og analysere om den er økt i løpet av kampanjen. Absolutt. Mer trafikk indikerer mer interesse og engasjement. En annen beregning å vurdere er engasjement på sosiale medier og følgervekst. Det er sant. Hvis kampanjen vår resonerer med folk, bør vi se en økning i interaksjoner. La oss ikke glemme å måle antall potensielle kunder eller konverteringer som genereres. Det er avgjørende. Til syvende og sist ønsker vi at kampanjen skal føre til konkrete resultater. Og tilbakemeldinger fra kunder og tilfredshetsundersøkelser kan også gi verdifull innsikt. God tenkning. Å lytte til kundene våre hjelper oss med å måle effekten av kampanjen vår. Skål for å måle suksess og nå kampanjemålene våre. Skål, Anna. La oss spore fremgangen vår og gjøre denne kampanjen til en suksess. Absolutt, John. Her er en vellykket og virkningsfull kampanje. Leksjon 16. Takk for at du gjennomgikk kontrakten. Hei, Anna. Takk for at du gjennomgikk kontrakten. Du er velkommen. Hei, John. Ikke noe problem i det hele tatt. Jeg tror vilkårene våre er rettferdige og gjensidig fordelaktige. Det er flott å høre. Det er viktig å sørge for at begge parter er fornøyde. Absolutt. En rettferdig avtale legger grunnlaget for et vellykket partnerskap. Vi har jobbet hardt for å skape vilkår som kommer oss og våre kunder til gode. Det er sant. Det er viktig å finne en balanse som fungerer for alle involverte. Vi ønsker at våre kunder skal føle seg verdsatt og trygge i vårt partnerskap. Og vi ønsker å gi dem tjenester og støtte av høy kvalitet. Skål for rettferdige og gjensidig fordelaktige forretningsforhold. Skål, John. La oss fortsette å skape vinn-vinn-situasjoner for alle involverte parter. Absolutt, Anna. Her er vellykkede og harmoniske partnerskap. Leksjon 17. La oss handle dagligvarer. Hei, Anna. La oss gå på dagligvarehandel. Vi bør starte med grunnleggende stifter som brød, melk og egg. Hei, John. God idé. Det er viktige ting vi alltid trenger. Vi kan også ta litt frukt og grønnsaker mens vi er der. Absolutt. Det er viktig å ha et balansert og næringsrikt kosthold.
Ikke glem snacks som chips eller kaker for litt overbærenhet. Det er sant. Det er hyggelig å ha noen godbiter å nyte i mellomtiden. La oss ikke overse spiskammervarer som pasta, ris og hermetikk. Rett. De kommer godt med når vi trenger et raskt og enkelt måltid. Og vi kan ikke glemme krydder og krydder for å gi smak til rettene våre. Definitivt. De gjør en stor forskjell i å forbedre smaken på måltidene våre. Skål for en vellykket dagligvaretur og et velfylt kjøkken. Skål, John. La oss sørge for at vi har alt vi trenger for deilige måltider. Absolutt, Anna. Her er deilig mat og glade mager. Leksjon 18. Jeg tenker på å få noen nye sko. Hei, Anna. Jeg tenker på å skaffe meg noen nye sko. Bare de vanlige, ikke noe for fint. Hei, John. Jeg skjønner det. Enkle og praktiske sko er alltid et godt valg. Nøyaktig. Jeg vil ha noe behagelig og holdbart for hverdagsbruk. Har du vurdert joggesko eller loafers? De er allsidige og enkle å pare med forskjellige antrekk. Joggesko høres bra ut. Jeg kan bruke dem med jeans eller til og med shorts. Det er en god idé. De er uformelle og perfekte for en avslappet stil. Har du noen merkeanbefalinger? Vel, jeg har hørt gode ting om merker som Nike, Adidas og New Balance. De høres pålitelige ut. Jeg skal sjekke dem ut og se hvilke jeg liker. Ikke glem å prøve dem på og sørg for at de passer godt. Selvsagt. Komfort er nøkkelen når det gjelder sko. Skål for å finne det perfekte paret vanlige sko uten problemer. Skål, Anna. Her er komfortable og stilige fottøy. Absolutt, John. Må du gå i komfort og mote? Leksjon 19. Jeg fikk et jobbtilbud. Hei, Anna. Jeg fikk et jobbtilbud. Ta deg god tid og gjennomgå tilbudet nøye. Hei, John. Det er gode nyheter. Det er viktig å vurdere alle aspekter før du tar en beslutning. Absolutt. Se på lønn, fordeler og muligheter for vekst. Ikke glem å gjennomgå balansen mellom arbeid og privatliv og bedriftskultur også. Godt poeng. Vi ønsker å sørge for at det stemmer overens med våre verdier og prioriteringer. Ta deg tid til å analysere fordeler og ulemper ved å godta tilbudet. Og ikke nøl med å stille spørsmål eller søke avklaring om nødvendig. Det er viktig å ta en informert beslutning som føles riktig for deg. Skål for å nøye gjennomgå tilbudet og ta et trygt valg. Skål, John. Her er for å finne den perfekte muligheten som passer deg. Absolutt, Anna. Måtte du velge klokt og trives i karrieren din. Leksjon 20. Har du noen gang tenkt på hva som forbinder oss alle? Hei, Anna. Har du noen gang tenkt på hva som forbinder oss alle? Hei, John. Ja, jeg tror det er vår felles menneskelighet og følelser. Det er sant. Vi opplever alle glede, tristhet, kjærlighet og frykt. Og vi har alle drømmer, ambisjoner og et ønske om lykke. Selv om vi kommer fra forskjellige bakgrunner, er vi forenet av disse felles trådene. Absolutt. Vi ønsker alle å bli forstått, akseptert og verdsatt. Latter er et annet universelt språk som forbinder oss alle.
Det er sant. En god latter kan bringe mennesker sammen og bygge bro over kulturelle forskjeller. Og la oss ikke glemme vår delte planet Jorden. Vi er alle ansvarlige for å ta vare på det. Du har rett. Vi har en kollektiv plikt til å beskytte og bevare miljøet vårt. Skål for de tingene som forbinder oss alle og gjør oss menneskelige. Skål, John. Her er våre delte erfaringer og båndene som forener oss. Absolutt, Anna. Måtte vi alltid finne forbindelse og forståelse på reisen vår. Leksjon 21. Jeg vil forbedre språkkunnskapene mine. Hei, Anna. Jeg ønsker å forbedre språkkunnskapene mine. Jeg tror jeg skal ta språkkurs og øve med morsmålstalere. Hei, John. Det er en god idé. Språkklasser kan gi et strukturert læringsmiljø. Absolutt. Det er viktig å lære grammatikk, ordforråd riktig. Å øve med morsmålstalere vil hjelpe deg med å forbedre uttalen og fliten din. Det er det jeg sikter mot. Fordypning i språket er nøkkelen. Du kan også prøve språkutvekslingsprogrammer eller finne språkpartnere å øve med. Det høres morsomt ut. Det er også en fin måte å få nye venner på. Ikke vær redd for å gjøre feil. Det er en naturlig del av læringsprosessen. Jeg skal huske på det. Læring handler om å ta risiko, omfavne utfordringer. Skål for språkopplæringen din, John. Skål, Anna. Her er for å utvide mine språklige horisonter. Absolutt, John. Måtte du bli en mester i språk. Leksjon 22. Jeg har bestemt meg for å ta noen leksjoner for å forbedre ferdighetene mine. Hei, Anna. Jeg har bestemt meg for å ta noen leksjoner for å forbedre ferdighetene mine. Det er smart, ikke sant? Hei, John. Absolutt. Å ta leksjoner vil definitivt hjelpe deg med å komme deg raskere. Jeg er spent på å lære å utvikle mine evner på en strukturert måte. Det er en flott tilnærming. Leksjoner gir veiledning og hjelper deg med å bygge et sterkt fundament. I tillegg er det uvurderlig å ha en lærer til å gi tilbakemelding og rette feil. Definitivt. De kan tilby innsikt og tips for å akselerere læringen din. Jeg gleder meg til å øve på det jeg lærer og se resultatene. Konsekvent praksis er nøkkelen. Det forsterker det du har lært og forbedrer ferdighetene dine. Og det er alltid nyttig å ha noen å øve med, som språkutvekslingspartnere. Det er sant. Å samhandle med andre på språket vil øke fliten din. Skål for en smart tilnærming og rask fremgang. Skål, John. Her er språkreisen din å nå nye høyder. Absolutt, Anna. Kan jeg bli en språkmaestro på kort tid? Leksjon 23. Jeg trenger å finne en kjole til en fest. Hei, Anna. Jeg må finne en kjole til en fest. Noen ideer? Hei, John. Hva med en klassisk liten svart kjole? Det er alltid et trygt og stilig valg. Det høres bra ut. Nå, hva med tilbehør for å fullføre utseendet? Du kan legge til et statement-halskjede eller noen elegante øredobber for et snev av glamour. Gode forslag. Hva med en kløtsj eller en liten veske? Ja, en kløtsj eller en elegant veske vil utfylle kjolen perfekt. Skal jeg gå for hæler eller flater?
Det avhenger av komfortnivået ditt. Hæler kan legge til raffinement, men leiligheter gir mer praktisk bruk. Jeg skal gå for et par komfortable hæler da. Eventuelle andre tilbehørsforslag? Hva med et stilig belte eller en fasjonabel lue for å legge til litt stil? Utmerket idé. Jeg ser etter et belte eller en lue for å forbedre antrekket. Skål for å finne den perfekte kjolen og tilbehøret til festen. Skål, Anna. Her er det å se skarp ut og ha det veldig bra. Absolutt, John. Måtte du være den best kledde gjesten på festen. Leksjon 24. Jeg handlet i dag. Hei, Anna. Jeg gikk på shopping i dag, og jeg la merke til at grønt og gult var ganske vanlig. Fikk du sjansen til å prøve på noen? Hei, John. Ja, det gjorde jeg. Jeg prøvde på en grønn kjole og en gul topp. De var begge levende og iøynefallende. Det høres kult ut. Passer fargene deg godt? Jeg tror det. Grønn fikk frem øynene mine, og gult ga meg et friskt og muntert utseende. Hyggelig. Det er flott å eksperimentere med forskjellige farger og finne det som fungerer best for deg. Absolutt. Mote handler om å uttrykke oss selv og føle seg trygg. Endte du opp med å kjøpe noe i grønt eller gult? Jeg kunne ikke motstå den grønne kjolen. Det er perfekt for spesielle anledninger. Det er kjempebra. Jeg er sikker på at du vil rocke den. Jeg skal holde øye med grønne og gule alternativer også. Skål for fargerike motevalg og gå ut av komfortsonene våre. Skål, Anna. Her er det å omfavne dristige farger og komme med en uttalelse. Absolutt, John. Måtte vi skinne lyst som en grønn og gul regnbue. Leksjon 25. Jeg har eksperimentert med matlaging i det siste. Hei, Anna. Jeg har eksperimentert med matlaging i det siste. Å bruke friske urter høres deilig ut. Vi burde prøve det sammen en gang. Hei, John. Det høres ut som en morsom idé. Matlaging med friske urter kan virkelig forbedre smaken av retter. Absolutt. Jeg har hørt at urter som basilikum, rosmarin og timian er gode alternativer. Det er de faktisk. Hver urt bringer sin unike aroma og smak til en oppskrift. Jeg er spesielt spent på å prøve å lage hjemmelaget pesto med fersk basilikum. Pesto er deilig og allsidig. Det går bra med pasta, brød og til og med som pålegg. Vi bør planlegge en matlagingsdag og eksperimentere med forskjellige urteinfuserte retter. Tell meg inn. Det blir et herlig kulinarisk eventyr. Skål for vår fremtidige urtefylte matlagingsekstravaganza. Skål, John. Her er aromatiske og appetittvekkende kreasjoner. Absolutt, Anna. Måtte smaksløkene våre danse med glede. Leksjon 26. Det er ganske lang reise. Hei, Anna. Jeg planlegger en tur, og det er ganske lang reise, men jeg er sikker på at det vil være verdt det. Hva med overnatting? Hei, John. Det høres spennende ut. For overnatting kan du vurdere hoteller, herberger eller til og med ferieutleie. Jeg lener meg mot en feriebolig. Det gir mer plass og en hjemmekoselig følelse. Godt valg. Ferieutleie kan gi en unik og komfortabel opplevelse. Noen tips om hvordan du finner den perfekte ferieboligen?
Se etter anerkjente nettsteder eller plattformer som tilbyr et bredt utvalg av utleie. Les anmeldelser og sammenlign priser. Det gir mening. Jeg skal gjøre litt research og finne det beste alternativet innenfor budsjettet mitt. Ikke glem å sjekke plasseringen også. Det skal være praktisk og nær stedene du vil besøke. Absolutt. Tilgjengelighet er viktig for en jevn og hyggelig tur. Skål for å finne det perfekte overnattingsstedet og ha en fantastisk reise. Skål, Anna. Her er komfortable opphold og uforglemmelige opplevelser. Absolutt, John. Måtte turen din bli fylt med fantastiske minner. Leksjon 28. Hva gjør du for moro skyld? Hei, Anna. Det er interessant. Hva gjør du for moro skyld? Hei, John. For moro skyld liker jeg å male og spille fotball. Maleri høres kunstnerisk ut. Hva slags malerier lager du? Jeg liker å eksperimentere med forskjellige stiler, men landskap og abstrakt kunst er favorittene mine. Det er kult. Jeg synes maleri er en fin måte å uttrykke seg på. Absolutt. Det er et fantastisk utløp for kreativitet og avslapning. Og hva med fotball? Er du en del av et lag, eller spiller du tilfeldig? Jeg spiller tilfeldig med venner. Det er en morsom måte å holde seg aktiv og konkurransedyktig på. Fotball er en fantastisk sport. Har du noen favorittposisjoner eller triks? Jeg liker å spille som midtbanespiller, og jeg liker å trene dribling og skyteferdigheter. Det er imponerende. Kanskje vi kan ha et vennskapsmaleri og fotballkamp en dag. Det høres ut som en unik kombinasjon. Jeg er klar for utfordringen. Skål for morsomme hobbyer og omfavne lidenskapene våre. Skål, John. Her er kreativitet på lerret og mål på banen. Absolutt, Anna. Måtte vi fortsette å male og skåre med entusiasme. Leksjon 29. Han delte historier om de tradisjonelle fisketeknikkene. Hei, Anna. Jeg møtte en gammel fisker i dag, og han delte historier om de tradisjonelle fisketeknikkene. Det høres ut som om han hadde en berikende opplevelse. Hei, John. Absolutt. Å lære om tradisjonelle teknikker og høre historier fra erfarne fiskere er fascinerende. Nevnte han noen unike eller interessante fiskemetoder? Ja, han nevnte å bruke håndlagde garn og feller, samt teknikker som ble overført gjennom generasjoner. Det er fantastisk. Det er flott å bevare og sette pris på tradisjonell praksis. Definitivt. Det hjelper oss å forstå og få kontakt med vår kulturarv. Delte han noen minneverdige eller morsomme fiskehistorier? Det gjorde han. En gang fanget han en fisk så stor at den trakk ham ned i vannet. Det var ganske morsomt syn. Det må ha vært litt av et eventyr. Å høre slike historier må ha vært underholdende. Det var det faktisk. Jeg likte veldig godt å lytte til historiene hans og lære av erfaringene hans. Skål for å møte interessante mennesker, oppdage unike tradisjoner. Skål, John. Her er det for å omfavne kulturell visdom og verne om minneverdige historier. Absolutt, Anna. Måtte vi fortsette å lære og sette pris på rikdommen i vår verden. Leksjon 30. Nyt turen og få en jevn valutavekslingopplevelse. Hei, Anna.
Nyt turen og få en jevn valutavekslingsopplevelse. Hei, John. Det var min glede å hjelpe deg. Takk for dine hyggelige ord. Jeg gleder meg virkelig til turen. Noen tips for en jevn valutaveksling? Selvfølgelig. For det første, sammenlign valutakurser for å få den beste avtalen. Vurder også å bytte valuta før du reiser. Det er en god idé. Det er alltid nyttig å ha litt lokal valuta ved ankomst. Vær forsiktig med høye avgifter og provisjoner. Se etter anerkjente valutavekslingstjenester eller banker. Jeg skal huske på det. Jeg ønsker å få mest mulig ut av pengene mine mens jeg reiser. Til slutt, vær oppmerksom på gjeldende valutakurs og hold oversikt over eventuelle svingninger. Takk for verdifulle råd, Anna. Jeg vil sikre en jevn valutavekslingopplevelse. Du er velkommen, John. Nyt turen og ha en fantastisk tid med å utforske nye steder. Takk, Anna. Jeg setter pris på støtten din. Jeg skal sørge for en minneverdig reise. Absolutt, John. Trygge reiser og skap uforglemmelige minner. Leksjon 30. Vi har diskutert forretningsstrategier i det siste. Hei, Anna. Vi har diskutert forretningsstrategier i det siste. Høres ut som en solid plan. Hvordan ser du for deg veksten og utvidelsen av virksomheten din? Hei, John. Jeg ser virksomheten min utvide seg ved å nå nye markeder og introdusere innovative produkter. Det er ambisiøst. Noen spesifikke markeder du har i tankene? Jeg planlegger å målrette internasjonale markeder, spesielt i fremvoksende økonomier. Det er et smart trekk. Det er et stort potensiale for vekst i disse markedene. Absolutt. Jeg tror det er en etterspørsel etter våre produkter og tjenester globalt. Hva med å utvide teamet ditt? Har du noen planer for det? Ja, etter hvert som virksomheten vokser, vil jeg ansette talentfulle personer som kan bidra til suksessen. Det er viktig. Å ha et sterkt team er avgjørende for bærekraftig vekst. Jeg kunne ikke være mer enig. Samarbeid og kompetanse er nøkkelen til å nå våre mål. Skål for fremtidig vekst og suksess for virksomheten din. Skål, John. Her er det for å nå nye høyder og gjøre en positiv innvirkning. Absolutt, Anna. Måtte virksomheten din trives og gi deg stor tilfredshet. Leksjon 32. Hva mer trenger vi å få? Hei, Anna. Jeg skal handle dagligvarer senere. La oss plukke dem opp også. Hei, John. Flott idé. Hva mer trenger vi å få? Vi bør ta litt frukt, grønnsaker og brød. Høres bra ut. Trenger vi å ta med noen spesifikke poser eller konteinere? Ja, det ville være flott hvis vi tar med gjenbrukbare vesker for en mer miljøvennlig handleopplevelse. Absolutt. La oss sørge for å redusere plastavfallet vårt. Jeg skal også ta med en handleliste slik at vi ikke glemmer noe. Det er smart. Det vil hjelpe oss å holde oss organiserte og effektive. Ok, la oss møtes i matbutikken og erobre shoppingoppdraget vårt. Jeg er klar. La oss få alt vi trenger og ha et morsomt dagligvareeventyr. Skål for en vellykket shoppingtur og sunne valg. Skål, John. Her er ferske råvarer og bærekraftig shoppingpraksis. Absolutt,
Anna. Må vi handle smart og lage deilige måltider? Leksjon 32. Jeg har øvd på å spille gitar. Hei, Anna. Jeg har øvd på å spille gitar. Hva tror du? Hei, Jon. Det er kjempebra. Fremgangen din er imponerende. Jeg har jobbet hardt med det. Du er velkommen. Bare husk, praksis gjør mester. Absolutt. Jeg vil ikke gi opp. Jeg skal fortsette å øve. Det er ånden. Utholdenhet er nøkkelen til å mestre enhver ferdighet. Takk for oppmuntringen. Jeg fortsetter å presse fremover. Lykke til, Jon. Jeg tror på din musikalske reise. Takk, Anna. Din støtte betyr mye for meg. Skål for kraften i praksis og oppnåelse av storhet. Skål, Anna. Her er kontinuerlig forbedring og musikalske triumfer. Absolutt, Jon. Måtte du rocke gitarstrengene med selvtillit. Leksjon 33. La oss lage en rask liste for å holde orden. Hei, Anna. Vi har mye å gjøre i dag. La oss lage en rask liste for å holde orden. Hei, Jon. Det er en god idé. La oss skrive ned alt vi trenger å oppnå. Først må vi kjøpe dagligvarer for uken. Rett. Vi må også hente en bursdagsgave til Sara. Og ikke glem å planlegge en avtale med tannlegen. Absolutt. Og vi bør rydde huset før gjestene våre kommer. Godt poeng. La oss legge det til listen. Noe annet vi trenger å huske. Vi bør sjekke bilens olje og få den fylt opp. Det er viktig. Ok, la oss gå gjennom listen vår. Dagligvarer, bursdagsgave, tannlegeavtale, husrengjøring og bilvedlikehold. Perfekt. Med denne listen vil vi ikke gå glipp av noe. Skål for å holde orden og få ting gjort. Skål, Jon. Her er en produktiv og vellykket dag. Absolutt, Anna. Måtte vi utføre oppgavene våre med letthet og effektivitet. Leksjon 34. Jeg har forberedt presentasjonen for vårt kommende møte. Hei, Anna. Jeg har forberedt presentasjonen til vårt kommende møte. Hei, Jon. Det er flott. Jeg har samlet alle nødvendige dokumenter og data. Perfekt. Det virker som om vi er godt forberedt på et vellykket møte. Absolutt. Med forberedelsene våre kan vi trygt presentere ideene våre. Jeg er glad vi er på samme side. Vårt harde arbeid vil lønne seg. Definitivt. Vi har lagt ned innsatsen, og nå er det på tide å skinne. La oss sørge for å komme tidlig og sette opp alt på forhånd. God idé. Å være organisert vil gi et positivt inntrykk. Vi har dette, Anna. Sammen skal vi klare møtet. Jeg tror på oss, Jon. Vi vil gjøre en sterk innvirkning. Skål for vår beredskap og et fruktbart møte. Skål, Jon. Her er suksess og gjør en forskjell. Absolutt, Anna. Måtte presentasjonen vår være engasjerende, overbevisende. Leksjon 35. Fjernarbeid har sine fordeler. Hei, Anna. Fjernarbeid har sine fordeler,
men det kan føre til følelser av isolasjon. Hei, John. Det er sant. Du går glipp av kontorinteraksjoner og ansikt-til-ansikt-forbindelser. Nøyaktig. Vannkjølechatter og lunsjprat kan gå glipp av når du jobber hjemmefra. Det er viktig å finne måter å holde kontakten og opprettholde en følelse av kameratskap. Virtuelle teammøter og nettbaserte samarbeidsverktøy kan bidra til å bygge bro over gapet. Å sette opp regelmessige innsjekkinger med kolleger kan også fremme en følelse av tilhørighet. Det handler om å finne en balanse mellom uavhengighet og sosial forbindelse. Absolutt. Å bygge virtuelle relasjoner og delta i teamaktiviteter kan hjelpe. Skål for å tilpasse seg fjernarbeid og skape et støttende arbeidsmiljø. Skål, John. Her er det for å holde kontakten og trives til tross for avstanden. Absolutt, Anna. Måtte vi finne forbindelse og kameratskap selv i virtuelle rom. Leksjon 36. Jeg har planlagt ferien. Hei, Anna. Jeg har planlagt ferien vår. La oss starte med noen dager i San Jose. Hei, John. Høres ut som en god idé. Etter San Jose skal vi dra til Manuel Antonio. Perfekt. Jeg har hørt at det er et vakkert kystområde med fantastiske strender og dyreliv. Det høres fantastisk ut. Og hva er vår endelige destinasjon etter Manuel Antonio? Hva med å avslutte turen i Monteverde? Det er kjent for sine skiskoger og eventyrlige aktiviteter. Det høres ut som en spennende måte å avslutte ferien på. Jeg er enig. Vi får en blanding av byutforskning, strandavslapning og naturopplevelser. Skål for en godt planlagt og uforglemmelig ferie. Skål, Anna. Her er det å oppleve det beste fra Costa Rica. Absolutt, John. Måtte turen vår bli fylt med utrolige minner. Leksjon 37. Vi har en stor pizza å dele. Hei, Anna. Vi har en stor pizza å dele. Det er et gyldig poeng. Hva foreslår du? Hei, John. Hva med å dele den i 4 like store skiver? Det er en god idé. Det sikrer rettferdighet og gjør det lettere å håndtere. I tillegg vil det være lettere å administrere delene og unngå uenigheter. Absolutt. 4 skiver for oss to høres ut som en rettferdig og tilfredsstillende plan. Vi kan hver nyte 2 skiver og spise et balansert måltid. Skål for rettferdig pizzadistribusjon og glade mager. Skål, John. Her er deilig pizza og godt selskap. Absolutt, Anna. Måtte pizzaeventyrene våre alltid være rettferdige og morsomme. Leksjon 38. Vi har en prosjektfrist på vei. Hei, Anna. Vi har en prosjektfrist som nærmer seg. La oss diskutere tidslinjen. Noen forslag? Hei, John. Jeg tror vi bør sikte på en rask levering for å imponere kundene våre. Det er et flott poeng. Vi ønsker å yte utmerket service, oppfylle deres forventninger. Jeg foreslår at vi bryter ned oppgavene og setter spesifikke frister for hver. God idé. Det vil hjelpe oss å holde oss organisert og sikre rettidig fullføring. Vi bør også ta hensyn til eventuelle hindringer eller uventede forsinkelser. Absolutt.
Å bygge inn buffertid vil tillate oss å løse eventuelle problemer som kan oppstå. La oss kommunisere og samarbeide effektivt for å holde oss på sporet. Skål for en godt planlagt tidslinje og vellykket prosjektgjennomføring. Skål, John. Her er det for å møte tidsfrister og overgå forventningene. Absolutt, Anna. Måtte vårt teamarbeid og effektivitet føre til en godt utført jobb. Leksjon 39. Er du en morgenperson? Hei, Anna. Er du en morgenperson? Hei, John. Egentlig ikke. Jeg sliter med å våkne tidlig. Jeg føler deg. Morgenene kan være tøffe noen ganger. Ja, jeg trenger noen snus før jeg kan fungere fullt ut. Jeg er på samme måte. Det tar meg litt tid å komme inn i sporet. Jeg skulle ønske jeg kunne være en av de energiske morgenmenneskene. Jeg også, men vi har alle våre egne rytmer og preferanser. Det er sant. Jeg antar at vi er mer produktive og livlige om kveldene. Nøyaktig. Nattugler har også sine egne fordeler. Skål for å omfavne våre indre nattugler og få mest mulig ut av det. Skål, Anna. Her er kreativitet og produktivitet sendt på kvelden. Absolutt, John. Må vi skinne sterkt selv når solen går ned. Leksjon 40. Jeg har jobbet med timeplanen min. Hei, Anna. Jeg har jobbet med timeplanen min. Jeg har prøvd å få minst 7 til 8 timers søvn hver natt. Hei, John. Det er flott. Å få nok søvn er viktig for vårt velvære. Absolutt. Det hjelper meg å føle meg uthvilt og klar til å takle dagen. Det er bra at du prioriterer hvile. Søvnmangel kan påvirke produktiviteten vår. Jeg har lagt merke til en positiv forskjell siden jeg begynte å fokusere på søvnplanen min. Det er fantastisk. En god natts søvn kan utgjøre en stor forskjell i vår generelle helse. Skål for å prioritere søvn og lade batteriene våre. Skål, John. Her er avslappende netter og energiske morgener. Absolutt, Anna. Måtte søvnen vår være dyp og dagene våre være produktive.